ønsker hver og en av dere velkommen til denne lille frammøte og viser frem den storhet som Bømlo kommune representerer. Og det er ikke bare 100, men hvis jeg ikke husker så veldig mye feil, så kom det en konge fra England med kristennavn og plantet da kirken etter denne kongen. Og stedet her har vi nå kalt for det som flyttet det kvittelig. Så stedet er Olavskronen. Og avleggeren til Olavskronen, det er kristendommen og bedehuset sin virksomhet i Norge og her på Bømlo og i sin særdeles. Jeg er etter den beste delen av etter meg, den kommer her inne. Og jeg har alltid satt veldig stor pris på alle som har vært knyttet til dette stedet. Når vi vokste opp i Sandnes, hadde vi ikke så mye annet å gjøre oss til storhet av enn motorfabrikken. Når vi hørte en motor som dunket veldig mye kraftigere enn alle motorer, så hadde vi det å si at de kom der han far kom inn. Kristennavnet har preget landet vårt i alle disse år. Vi husker Hans Nilsen Hauge som gikk etter denne kongen kom med kristennavnet her. Og han levde også inne på Stort, eller på Fitjar. Og det går igjen her på Hisskolmen, hvor familien her på Hisskolmen lagt blant annet tak på en kirke og en prekestol. Dette er det som har fostret landet vårt frem til i dag. Det er dette som var grunnlaget, selv under krigen, til å gå imot tyskerne og det styggeskapet som de prøvde å innføre her. Og som mange av også herifra fant sin ende, enten i Tyskland, eller det var på havet, eller i krigen andre steder. Det var en som fortalte meg at selv i Normandie, slaget med Normandie, var det folk herifra. Det var et helvede for de som var ute. Jeg har sett inn i helvede. Jeg har truffet folk som har vært der og kommet ut derifra. Peter Roberstad, som vittnet herifra og var prest her i en periode, han sa til meg at å komme til Tyskland i fangenskap, det var som å komme fra himmelen til helvede. Han kom levende derifra, men det var mange som ikke gjorde det. Bedehuset var det ingen som klarte å få vippen på. Og det var de som sørgte for å holde moralen oppe. Og det må vi takke bedehuset for. Vi må la bedehuset få lov å vokse i vårt samfunn. Og på denne måten vil jeg legge på denne lille blomsten. Og så kan vi gå til neste trinn. Det er å drukke litt for mye kaffe. Ja.